Årets hypnoseshow. I kveld så kommer dere til å få se hypnose demonstrert på mange forskjellige måter. Jeg tenkte å starte med å se hva slags publikum vi har her i kveld. Så hvis alle sammen kan tenke på en av tre geometriske former. Dere kan tenke på en sirkel, en firkant eller en trekant. Ta det første som faller dere inn, ikke ombestem dere. Så la oss se her, hvor mange tenkte på sirkelen? Ja, det var noen. Dere er den poetiske, kunstneriske typen. Hvor mange her tenkte på firkant? Ja, litt færre. Dere er den analytiske, Einstein-matematiske typen. Og hvor mange her tenkte på trekant? Interessant, for det er nemlig sex, drugs and rock'n'roll. Det er akkurat min type publikum. Jeg skal snart få frivillige her oppe på scenen som ønsker å delta i kveldens show. Uten frivillige så har jeg heller ikke noe stort show. Men først skal jeg komme med noen praktiske opplysninger. Under kveldens show så kommer dere til å høre jeg bruke ordet sov ganske ofte. Og når jeg sier sov, så vil ingen av dere faktisk sove. I hvert fall så håper jeg ikke det. Fordi når du er hypnotisert, så er du nemlig oppmerksom på alt som skjer rundt deg hele tiden. Du blir ikke borte, bevisstløs eller døv. Hvis det skjer, så er du mest sannsynlig død. Så det vil ikke skje. Du vil høre stemmen min, publikum. Bare at fantasien din er forsterket med 10, kanskje 100 ganger. Og du har et overveldende ønske til å gjøre nesten alt jeg sier. Og grunnen til at jeg sier nesten alt jeg sier, er fordi når du er hypnotisert, på tross av hva enn du måtte hørt i media eller lest på nettet, så er det mulig å få deg å gjøre eller si ting som går imot dine egne moralske prinsipper. Så når jeg ser etter frivillig opp her i kveld, så ser jeg etter frivillig uten noen form for prinsipper og moral, så vi virkelig kan ha det gøy i kveld. Og det er også viktig, når jeg sier frivillig, så er det nøkkelordet for kveldens show. For jeg kan ikke hypnotisere deg hvis ikke du vil bli hypnotisert. Så hvis du kommer opp hit med en holdning at jeg kan ikke bli hypnotisert, eller han kan ikke hypnotisere meg, eller hvis du skal prøve å utfordre meg eller noe sånt, så kan jeg rett og slett ikke hypnotisere deg. Så enkelt er det, så da vil du bare kaste bort min tid, din egen tid, og ikke minst alle andres tid, og du vil bli sendt rett tilbake igjen. Så det viktigste det er at når du kommer opp hit i kveld, er at du kommer opp hit med et åpent sinn, tanken på å slippe deg løs, ha det gøy, gjøre et forsøk. Jeg kan garantere dere at de av dere som kommer opp her på scenen i dag, kommer til å ha de beste plassene, kommer til å ha det mest gøy, for jeg er ikke ute etter å drite ut noen, på noen som helst måte. Det greier dere fint selv. Jeg er bare her for å se forskjellige artige fenomener som vi kan oppnå når fantasien til deltakerne som kommer opp virkelig blir forsterket. Så helt til slutt, hvem har lettest for å gå inn i hypnose, blir jeg spurt om veldig ofte. Noen lurer på om det er unge mennesker eller eldre, tynne eller tjukke, menn eller damer. Og ingenting av disse tingene har noe å si. De som har lettest for å gå inn i hypnose er de som har lett for å leve seg inn i for eksempel dataspill, filmer, bøker. Og faktisk, jo smartere du er, jo raskere og lettere vil det gå. For å kunne bli hypnotisert, så er du nødt til å kunne bruke kraften til intelligensen, fantasien og ikke minst konsentrasjonen din effektivt. Så når jeg ser etter frivillige her opp i kveld, så ser jeg etter frivillige som er villige til å gjøre et forsøk å konsentrere seg. Mest sannsynlig så vil jeg ikke kunne hypnotisere absolutt alle som kommer opp hit i starten av showet, og det er hovedsakelig på grunn av tida vi har her i kveld. Forskjellige mennesker bruker forskjellige lengder av tid for å gå inn i hypnose, så det er grunnen til det. Så nå er tiden inne for at vi skal få deltakere opp på scenen. Vanligvis i showene mine så ber jeg alle som ønsker å prøve å komme opp på scenen. Det er dessverre ikke teknisk mulig her. Så jeg får Trym som skal hjelpe meg å plukke ut en 20 deltakere. Noen vil bli sendt tilbake igjen, men helt i starten så får vi cirka 20 mennesker opp. Så Trym, da gir jeg ordet til deg, så kan du få plukke ut en 20 deltakere som kan komme opp. Hjertelig takk, Henry. Da anbefaler jeg deg å få på deg sko og slutte å gå på glass. Jeg er interessert i 20 deltakere. Dere må vite at dere skal altså være med på dette, og dere må være konsentrert og bli med på dette. Du. Du. Du må jo få lov til å være med. Da vil jeg ta hver deres stol.
kan prøve deg da. Du kan være med. Du. Du, prøv litt crew også, det bra. Ja, du får prøve det også da. Gå opp på den siden der. Du som er langt bak på komplettstanden, du kan få lov til å komme over. Du? Ja, vi får prøve deg. Du var flink på spredtopp, spennstopp, det bra. Dere to, du ja, og en til venstre. Ja, du ja. Vær så god, begge dere to. Ghostbusters, hvem skal du ringe liksom? Det ser ut som jeg mangler to stykker, stemmer det? Du! Da må jeg finne noen fra den andre siden her også. Du kan være med. Pleier ikke å være så gærne når de skal melde seg på som dette, Henry. Da det 10 stykker som sitter på stol, og 10 stykker som står bak. Vær så god, Henry. Det servert. Hypnose blir jo brukt i alt fra terapi til underholdning. Men det blir også veldig mye brukt blant toppidrettsutøvere. For å blant annet fjerne mentale blokkeringer. Så jeg tenkte jeg skulle starte, før vi gjør noe tradisjonell hypnose, starte med en liten demo på hvor kraftig utslag positiv visualisering kan ha. Så hvis vi får Trym i front av scenen her, hvis Trym kan komme fram og sette deg her, så trenger jeg 4 personer hvis du kan komme fram. Det er også... Ja, du kan komme fram, og ja, du, for eksempel. Så det vet dere 4 skal gjøre nå. 2 her, hvis dere kan trekke rundt på siden her. Ta også, fold hendene deres, og ta begge pekefingrene fram sånn som det her. Og jeg vil nå at dere skal, vi skal prøve å løfte Trym opp, først med bare pekefingrene. Så du tar under armhulen, og det gjør du også. Og du tar under knærne, under der, og bare for å kjenne først, bare for å prøve hvor tungt det er, bare prøv å løfte den opp først, så skal vi gjøre en sak. Ikke så lett, ok, ok, kan du stoppe den der, ikke så veldig lett. Jeg vil at dere skal stå i samme posisjon nå, hold fingrene på samme måte, stå klar i posisjon, men ikke gjør løft noe enda. Dere bare kan sette dere litt ned på huk, sånn at dere sitter greit og behagelig, for nå vet at dere 4 skal lukke igjen øynene deres. Lukk igjen øynene deres, og fokuser nå all oppmerksomheten deres på stemmen min. Og inn i fantasien deres nå, ved at dere skal se for dere at dere gjør det igjen. Bare nå så ser dere for dere at dere løfter den 4 ganger så høyt, 5 ganger så høyt som dere akkurat gjorde. Se for dere klart, tydelig, skarpt i farger inn i fantasien deres nå.
at dere gjør dere klare, tar tak under, inne fantasien for nå, ser for dere at du løfter den høyere, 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 høyere med fornyet energi, og ser at det som dere trodde var så utrolig tungt, blir så latterlig lett. Så det som skal skje nå at jeg skal telle til tre, og med en gang jeg har telt til tre, så åpner dere øynene deres, går i posisjon, og med fornyet energi nå, så vil dere finne at dere løfter lettere enn i stad, lettere, han lettere enn lett som luft, og det vil være så lett å løfte den opp fem ganger høyere enn i stad, så gjør dere klare nå på en. Se for dere at du løfter den igjen inn i fantasien, og høyere enn i stad, klart, skarpt, stort, tydelig og detaljert. To, føl energien ut i armene nå, og gjør dere klare nå på en, to, tre, og løft igjen, og høyere, høyere, opp, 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 høyere, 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 fantastisk, og sett den ned igjen, rolig ned igjen. Utrolig, gi dem en stor applaus. Takk skal du ha, Trym. Kan dere ta plassen deres igjen? Ok, før vi gjør noen det vi kaller for hypnotiske induksjoner, så starter vi med å gjøre et fantasieksperiment som inkluderer alle sammen. Så alle sammen på scenen nå vet at dere skal strekke begge armene fram i lufta sånn som det her, som klassisk hypnosetest. Ta venstre håndflate opp og hold høyre håndflate ned. Og inni fantasien deres nå ved at dere skal forestille dere at oppå venstre håndflate så står det plassert noe veldig tungt nå. Så alle sammen lukk igjen øynene deres og forestill dere at oppå venstre håndflate nå så står det plassert en stor, tung, gammeldags trebøtte som fylt med våt, tung sand. Som gjør at venstre armen føles tyngre og tyngre, begynner å gå nedover, nedover, nedover. Ikke kjempe imot, heller ikke gjør noe bevisst. Bare føl hvordan den venstre armen blir tyngre og tyngre og går nedover, nedover hvis du bruker fantasien din effektivt. Og samtidig nå, forestill at rundt høyre håndleddet, rundt fingrene på høyre handa, så er det bindt store klaser med heliumballonger, som gjør at høyre armen blir lettere og lettere. Begynner å stige opp, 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 opp. Og etter hvert så er det akkurat som de armene begynner å leve sitt eget liv. Den venstre armen blir bare tyngre og tyngre, går nedover, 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 nedover. Høyre armen stiger opp, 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 opp. Kanskje forestiller også at det er en kran som er festet til den høyre armen, som drar den opp, heiser den opp. For hvert sekund som passerer, med hvert åndedrag du tar og hver lyd du hører, blir den venstre armen tyngre og tyngre, går nedover, nedover, nedover. Nå forestiller ekstra mye våt, tung sand oppe den store, tunge trebøtta oppe på venstre håndflate, som gjør at venstre armen føles tyngre og tyngre, går nedover, nedover, og høyre handa blir lettere og lettere og lettere. Tenker jeg vi stopper den der, så hvis alle sammen fortsetter å holde armene der hvor de er, åpne opp øynene deres, og ta en titt rundt dere. Ser du veldig forskjellige reaksjoner? Noen er veldig stort, andre ikke så stort. Vi er nødt til å sende noen ned underveis, det er veldig mange her oppe på scenen. Jeg skal sende et par ned igjen nå i starten. Så hvis du kan, skal vi se, vi sender deg ned. Takk for at du kom opp, dessverre. Jeg er nødt til å sende noen ned. Hvordan var det armene dine var? Du følte effekten? Fint. Alle sammen kan ta armene ned igjen. Nå skal vi gjøre et konsentrasjonseksperiment på alle sammen. Ta fold hendene deres, akkurat som dere ber. Tomlene ned på toppen. Press hendene hardt sammen. Og lukk igjen øynene deres. For det som skal skje nå, er at jeg skal telle nedover fra 10 til 1. Og mens jeg teller nedover fra 10 til 1, så føler dere at hendene deres blir strammere og strammere. Låser seg sammen, lokker seg sammen, så stramme at når jeg har telt fra 10 til 1, så vil det være veldig vanskelig, hvis ikke umulig, for dere å skille hendene deres, hvis dere bruker fantasien deres effektivt. Så nå på 10 og 9. Fortsett å presse de hendene sammen, og forestiller nå at inni håndflatene så er det smørt verdens sterkeste superlim, som klistrer, låser, lokker, limer de hendene sammen, strammere og strammere. Nå på 8 og 7. Fortsett å presse de hendene sammen. Forestiller det superlimet inni håndflatene mellom fingrene som bare limer, klistrer, låser de hendene sammen, strammere og strammere. Nå på 7 og 6. Forestiller dere nå at det er tredd en stålbolt mellom de hendene, med en stor mutter på den ene siden som blir vridd rundt, som bare låser, lokker, støper, limer de hendene sammen, klistrer sammen, strammer og strammer nå på 5, 4. Igjen forestiller dere superlim inni håndflatene. Forestiller den stålbolten med den mutteren på den ene siden som blir vridd rundt, som låser, lokker, limer, støper de hendene sammen. Nå på 4, 3 og 2. Forestiller nå at hendene deres er støpt i en blokk med betong,
som støper, lokker, limer, klister de hendene sammen strammere og strammere, nå på to og en. Fortsett å presse de hendene sammen. Fortsett å minne dere selv på det superlime, den stålbolten og den blokka med betong som bare hele tiden gjør de hendene strammere og strammere. Og nå, mens dere fortsetter å presse de hendene sammen, åpne opp øynene deres og se på hendene deres. Åpne opp øynene og se på hendene deres. For det som skal skje nå at jeg skal telle til tre. Hvis alle sammen ser på hendene deres. Og når jeg har telt til tre, og bare da, så vet jeg at dere skal prøve å skille hendene deres, men dere finner ut at dere ikke kan. Faktisk, jo mer du prøver, jo mer vil de bare låse seg sammen. Og hvis hendene deres er låst sammen nå, så ikke tving de fra hverandre. Hold de der hvor de er, og føl bare hvordan de blir strammere og strammere. Så, en, to, tre. Prøv å skille nå. Jo mer du prøver, jo mer lokker de seg sammen, støper seg sammen, limer seg sammen. Noen av dere kan det, noen av dere kan det ikke. De bare lokker seg sammen strammere og strammere og strammere. Det er kjempebra. Så tenker vi stoppen der, kan dere stoppe og prøve, hold hendene der hvor de er, fortsatt. Jeg skal gjerne dessverre til å sende noe ned. Takk for at du kom opp. Ble de stramme, så kan gå ned trappa igjen. Hvordan føles de? Veldig hardt sammen. De ser ganske stramme ut. Ok, alle på scenen nå, ta hendene over hodet deres mens dere holder hendene der hvor de er. Og nå alle på scenen, velg ut et lys å fokusere på. Velg nå ut et lys å fokusere på. Jeg vet at dere skal fortsette å fokusere på det lyset hele tiden fra nå av. Selv om jeg går rundt her, fortsett å fokusere på det ene og samme punktet. Mens alle sammen puster godt inn. Fyll lungene opp så mye dere komfortabelt klarer. Og pust rolig ut igjen. Og mens dere fortsetter å fokusere på det ene og samme punktet nå, merk dere at øyelokkene begynner å føles tyngre og trøttere. Det som vil skje nå at til slutt så vil øyelokkene føles så tunge at det her bare så mye lettere å bare la de tunge øynene lukke seg. Og når du kommer til det punktet, bare la det skje. Ikke kjempe imot. Mens du fortsetter nå å fokusere på det ene samme punktet, pust godt inn. Og slipp det rolig ut igjen. Og la nå hendene senke seg rolig nedover. Hvis du sitter der i stolen, la hendene senke seg rolig ned i fanget ditt. Hvis du står bak der, står du trygt og stødig. La hendene senke seg ned til den posisjonen de var i stad. Så fortsett nå, pust rolig, dypt og jevnt. Og merk hvordan øyelokkene føles bare tyngre og tyngre. Til slutt så er det bare så mye lettere å bare la de tunge øynene lukke seg og holde øynene lukket hele tiden hvis jeg ikke indikerer noe annet. Og hvis ikke øynene dine er lukket nå, fortsett å fokusere på det ene og samme punktet. Og merk deg bare hvordan de øyelokkene føles tyngre og tyngre mens du slapper mer og mer av. Og hvis øynene dine er lukket nå, bare la det tunge hodet bare falle ned mot brystet. Mens du står stødig og trygt hvis du står bak der. Trygt og stødig hvis du står bak stolen. Og hvis øynene dine er lukket nå, bare la det tunge hodet falle ned mot brystet helt til en side mens du går dypere. Og dypere, og jo dypere du går, jo bedre føler du deg, og jo bedre du føler deg, jo dypere går du. Fra denne stunden av vil jeg bare snakke direkte til deg hvis jeg tar deg på skuldra. Bare hvis jeg snakker til deg, så vil jeg ta deg på skuldra, hvis ikke jeg indikerer noe annet. Men nå, fortsett å puste rolig, dypt og jevnt. For selv om musikken nå skulle forandre seg, selv om det skulle starte en musikkstykke nå, så vil ikke det distrahere dere på noen som helst måte. Bare la det tjene som et tegn og signal på å slappe enda dypere av, mens dere bare slapper mer og mer av for hver gang dere puster ut. Fra denne stunden vil jeg bare snakke direkte til deg hvis jeg tar deg på skuldra. Bare hvis jeg tar deg på skuldra vil jeg snakke direkte til deg, og det vil ikke distrahere deg.
til alle sammen på scenen. Jeg skal nå telle bakover fra 10 ned til 1. Og mens jeg teller nedover fra 10 til 1, så vil du føle deg mer og mer avslappet. Og du føler deg selv. Føler deg mer og mer trøtt. Mer og mer avslappet nå på 10 og 9. Føl nå enhver muskel i hele kroppen din, fra toppen av hodet, helt ut til tuppen av tærne begynner å føles løs, trøtt og avslappet på 7, 6, 5. Forestill deg nå at hele kroppen din, musklene, skjelettet, at alt er som gelé eller som gummi, bare mykt, slappt, kraftløst. Og for hver gang du puster ut, foreslår at du skyver deg selv nedover, synker nedover, driver nedover, flyter nedover. Og resten av denne kvelden, hver gang jeg sier sov, så fort som det, så fort som et knips med fingeren, så vil øynene dine lukke seg, det tunge hodet vil falle ned mot brystet til en side, og du vil gå tilbake til denne tilstanden her igjen, bortsett fra at hver gang du går inn i denne tilstanden, vil den være 100 ganger dypere, mer behagelig og avslappende for deg nå på 5, 4, forestill at du skyver deg selv nedover, for hver gang du puster ut, så synker du nedover, driver nedover, flyter nedover, og jo dypere du går, jo bedre føler du deg, og jo bedre du føler deg, jo dypere går du med hvert åndedrag du tar, hver lyd du hører, hvert ord jeg sier, og hvert tanke du tenker nå på 4, 3. Fra denne stunden vil du finne at fantasien din er forsterket med 10, kanskje 100 ganger. Hvis jeg sier at du er kald, vil du føle 100 ganger kaldere. Hvis jeg sier at du er varm, vil du føle 100 ganger varmere. Og hvis jeg har bedt deg om å gjøre noe, så vil du som en automatisk refleks utføre det. Det gir en god følelse, og du vil finne at fra denne stunden, hver gang jeg sier sov, så fort som det er et knips med fingeren, så fort som det, sov, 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 så vil øynene dine lukke seg, det tunge hodet vil falle ned mot brystet til den side, og du vil gå tilbake til denne tilstanden her igjen, bortsett fra at hver gang du går inn i denne tilstanden, vil den være 100 ganger dypere, mer behagelig og avslappende for deg nå på 3, 2. Fra denne stunden vil lyde rundt dere som latter, applaus fra publikum, publikum som ler med dere og ikke av dere, bare hjelper dere å slappe enda dypere av. Og hver gang jeg sier sov, så fort som et knips med fingeren, så vil du gå tilbake til denne tilstanden her igjen, bortsett fra at hver gang du går inn i denne tilstanden, vil den være 100 ganger dypere, mer behagelig og avslappende for deg. Og jeg vil bare snakke direkte til deg hvis jeg tar deg på skuldrene opp på 1. Ok, publikum, sånn helt til starten, for at i hvert fall kom opp på scenen, gi dem en stor applaus, og det bare hjelper dem å slappe enda dypere av. Lyder rundt dere bare hjelper å slappe enda dypere av, går dypere og dypere med hvert åndedrag dere tar, hver lyd dere hører og hvert ord jeg sier. Fra denne stunden snakker jeg bare direkte til deg hvis jeg tar deg på skuldra. Bare hvis jeg tar deg på skuldra vil jeg snakke direkte til deg. Jeg snakker nå til deg. Våkne opp, våkne opp. Heisan. Et stor applaus til deltaker nummer 1. Skal jeg hjelpe deg opp? Hvordan følte du det? Avslappende? Ja, veldig. Fra 0 til 10. 0 er veldig anspent. 10 er totalt avslappet. Hvor avslappet følte du at det var? 9. Ja, det er fint. Visste du at du kan faktisk gå inn i hypnose mens du står oppreist? Visste du det? Ja. Ok, ja, du har kanskje sett hypnose før. Så hvis du bare ser på handen min, pust godt inn og bare sov, du står trygt og stødig. Trygt og stødig, slapper mer og mer av. Våkne opp, våkne opp. Sånn. Så hva var navnet ditt? Aslak. Aslak, hyggelig å hilse på deg. Så hvis du kan komme med meg, så kan vi ta en plass. Kan vi sette deg her, skal vi se om vi kan finne en plass til deg her. Hvis du bare kan bare komme med meg. Hvis du kan sette deg her. Hvis du kan, vi skal komme i gang med showet. Så hvis du bare kan sette deg ned her. Hva er problemet? Foten sitter fast. Sitter foten fast? Ja. Ok. Er det noe som skjer ofte? Nei. Så hvordan... Det er ganske enkelt, ikke sant? Du har to ben, to føtter, så du har høyre foten, ikke sant? Ja. Den kan du løfte.
Jeg kan løfte høyre, men venstre. Ja. Så hvis du løfter høyre, du tar og så snur der, så pleier kroppen å følge etter. Skal vi se, hvis du tar sånn, ja, og så høyre fot, og så har du venstre foten. Nei. Nei, det flytter seg ikke. Hvordan føles det? Det sitter fast i gulvet. Hva tror du det kan være? Det virker som teppet smelter og limet fast foten eller noe annet. Ja. Ja, ja, men jeg tror faktisk at vi kan fikse det med hypnose. Så 1, 2, 3, der den løs, får se. Oi, jøss, det var ikke smeltet fast. Så hvis du kan sette deg ned der, det fint. Så hvis du hilser på meg, se på handa di. Følg med på handa, merk hvordan øynene blir tyngre og tyngre og tyngre og tyngre, så tung at det bare lukker seg, det går dypere og dypere og dypere, går det bedre, følger, dypere går det. Snakker bare til deg hvis jeg tar det på skuldra, bare hvis jeg tar det på skuldra, vil jeg snakke direkte til deg. Skal vi se, jeg snakker nå til deg, våkne opp, lukk opp øynene, heisan! Stor applaus til neste deltaker! Kommer du opp? Hvordan følte du det? Avslappet. Avslappet, ja. Fra 0 til 10 pleier jeg å spørre, hvor avslappet følte du det var? 8-9. 8-9, ja. Fint. Har du noen gang prøvd hypnose før? Nei. Nei, det er helt nytt. Så hvis du kan komme bort her, skal vi se. Så hva var navnet ditt? Michelle. Michelle, hyggelig å hilse på deg. Hvis du kan legge handen din opp på min. Til deg hvis jeg tar det på skuldra. Jeg snakker nå til deg, våkne opp, lukk opp øynene. Heisan! Stor applaus til tredje deltaker! Hjelper opp. Hvordan føltes det? Det var ganske deilig. Ganske deilig, ja. Fra 0 til 10, hvor avslappet følte det var? Det var 9 til 10. Ok. Har du prøvd hypnose før noen gang? Jeg har aldri prøvd hypnose før. Aldri prøvd hypnose. Visste du at du kan faktisk bli hypnotisert mens du står oppreist? Nei. Hvis du tar armene ned på siden av kroppen, se på handa mi og bare sov. Klapper mer og mer av. Styr trygt og stødig. Hvis du kan finne en plass til deg her borte, skal vi se, det er litt, hvis du greier å snike deg forsiktig, bare veldig forsiktig så ikke du tråkker på noen, sånn da kan du sette deg ned der. Du hadde en liksom merkelig uttrykk, er det noe spesielt? Det bare føltes veldig rart å sette seg ned. Det tror jeg vi kan fikse, hvis du får hilse på deg. Se på handa di. Bare merk deg nå hvordan øynene føles tyngre og tyngre mens handa kommer nærmere, nærmere ansiktet, hvordan øynene slapper mer og mer, blir mer og mer ansiktet, bare lukker igjen øynene, bare slapper mer og mer, jo dypere går, jo dypere går for hver gang du puster ut. Fra denne stunden vi har bare snakket direkte til deg, hvis jeg tar det på skuldra, jeg snakker nå til deg, våkne opp, lukk opp øynene, publikum, en applaus til vår neste deltaker her. Hjelpe deg opp. Hvordan havna du nedpå der? Hvordan følte du det avslappende? Ja. Fra 0 til 10, hvor avslappet? Kanskje 9. Kanskje 9, ja. Har du prøvd hypnose før? Nei. Visste du at du kan hypnotisere folk når de står oppreist? Ja, mens de står oppreist, trygt og stødig på beina, visste du det? Nei. Nei, du kan bare se her. Hvis du ser på hånda nå, armen er på siden. Se på hånda nå, bare så avslappet. Hvis du står stødig, trygt og stødig. Og det som skjer nå er at... Sånn. Så hva var navnet ditt? Marlin. Marlin, jeg hilser på deg. Hvis du...
Dere skjønner jeg glad I jobben min. Våkne opp, våkne opp. Kan du ta en plass her borte, kjempefint. Hvis du kan bli med meg, kan vi se. Vi sniker oss rundt her. Snakker bare til deg hvis jeg tar på skuldra. Bare hvis jeg tar på skuldra. Kan vi ta en plass her? Snakker bare til deg hvis jeg tar på skuldra. Snakker noe til deg. Våkne opp, lukke opp øynene. Applaus, publikum. Hvordan følte du det? Veldig avslappet. Ja, fra 0 til 10. 0 veldig anspent. 10 totalt avslappet. Hvor avslappet følte at det var? 10. Fint, så hvis du kan sette deg inn der. Vi synker ned, og for hver gang du puster ut, går det dypere, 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 går det bedre, føler det, dypere går det. Så våkne opp, lukk opp øynene dine, våkne opp, hei sånn. Lukk opp øynene, våkne opp, våkne opp. Hei du! Så, hva var navnet ditt? Jeg har litt vanskeligheter med å forstå. Hvis du kan prate litt roligere og tydeligere, kanskje. Hva navnet ditt? Pardon. Så bare sov dypere, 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 dypere. Du prater på en vanlig måte igjen fra denne stunden av. Jeg snakker bare til deg, viser deg på skuldra. Snakker nå til deg, våkne opp, lukk opp henne. Heisan, publikum. En applaus til vår neste deltaker her. Sett deg ned her, så det fint. Hva navnet ditt? Øyvind. Hvordan følte du det? Behagelig? Det var veldig deilig. Har du prøvd hypnose før? Aldri. Høyrene av de slipper ned I fanget I det øyeblikket jeg gjør det, går du 10 ganger dypere og dypere avslappet for hver gang du puster ut. Snakker nå til deg, våkne opp, lukk opp øynene. Hei sånn, publikum, en applaus til neste deltaker. Hjelp deg, kommer du opp. Hvordan følte du det, avslappende? Veldig. Fantastisk. Så hvis du, skal vi finne en plass til deg her. Hvis du kan sette deg inn I stolen, få deg inn på reka. Hils på deg. Hva navnet ditt? Tobias. Tobias, ja. Ikke slipp alle spenninger. Se på meg. Pust godt inn. Og slipp det rolig ut igjen. Pust godt inn. Og bare sov. Slipp synke ned og flyte ned og driver ned. For hver gang du puster ut, så går det dypere og dypere og dypere. Går det bedre, føler det bedre, føler det. Og kroppen din kan bevege seg akkurat så mye den trenger for at du skal sitte behagelig. Avslapp. Jeg snakker nå til deg. Våkne opp, lukk opp øynene. Hei sånn. Publikum, presse neste deltaker. Hjelp deg opp. Hvis du kan ta en plass I stolen der. Jeg snakker nå til deg. Våkne opp, lukk opp øynene. Applaus. Hvis du kan sette deg inn her. Så har vi en stol til, takk. Har vi en stol til. Våkne opp, våkne opp. Hjelp deg opp. Fantastisk. Vi finner en plass til det her. Vi kommer nok til å sende noen ned snart. Nå skal vi bare finne en plass til det her. Hva var navnet ditt? Sindre. Sindre, hvordan følte du det? Nei, det var... Ja, det var avslappende. Har du prøvd hypnose før? Nei. Nei. Hils på deg. Se på han av deg. Takk bare til deg hvis jeg tar deg på skuldra. Bare hvis jeg tar deg på skuldra, snakker jeg til deg. Hei, hei. Hvordan følte du det? Ja, avslappet.
Se på handa mi og sov. Dypere går, bedre føle. Hva sa du, avslappende? 5. 5, ja. Det skal, hvis du sitter stødig og trygt, stødig og trygt. Legg handa på min, give me 5. Trygt I den stolen. Ok, publikum, la oss sette I gang showet her for alvor. Sitte stødig og trygt I stolen. Vi skal starte med en sånn liten oppvarmingsrutine. Jeg snakker nå til alle sammen på scenen. Alle sammen på scenen, for jeg skal ta dere med på reise nå dypt inn I fantasien deres. Og når jeg teller til 3, så blir dere klar over at dere ikke lenger på TG, men dere på en varm, spansk, solfylt strand, sitter I solstolen deres, men hold øynene lukket så ikke sola brenner I øynene deres. Så alle sammen på scenen, 1, 2, 3. Strekk dere bakover I solstolen, men hold øynene lukket så ikke sola brenner I øynene deres. Og dere nyter den deilige, deilige sola der. Og det en 25 grader, og det behagelig varmt, men hold øynene lukket så ikke sola brenner øynene deres. Og nå begynner det å bli litt ubehagelig varmt, så må jeg gjøre noe for å kjøle dere ned, og det skal dere gjøre, for dere skal få litt usynlig solkrem av meg, som begynner å gni inn I kroppen. Så det litt usynlig solkrem til deg, begynner å gni det inn I kroppen din. Her litt usynlig solkrem til deg, og her litt usynlig solkrem til deg, som du begynner å gni inn I kroppen, for nå blir det bare varmere og varmere. Litt usynlig solkrem til deg, begynner å gni det inn I kroppen din. Nå blir det en 30-35 grader, det blir bare varmere og varmere fort å gni det inn, så ikke du blir brent av det. Den sola der, og det blir bare varmere og varmere, 45 grader, 45 grader, og nå begynner solkremen å tiltrekke seg fluene, vift vekk de fluene nå, og det blir bare varmere og varmere nå, 50 grader, fort å gni deg inn med de fluene her, dere må vifte vekk de fluene, og nå fluene er borte, og det igjen en deilig 25 grader, og du nyter den deilige, deilige sola, men det fortsatt varmt, så må jeg gjøre noe for å kjøle deg ned, og det skal du gjøre, for du skal få en favorittis av meg som du begynner å suge og slikke på. Så her en favorittis til deg, begynn å suge og slikke på en favorittis til deg. Her en favorittis til deg, favorittis til deg, her en favorittis til deg, en dildo til deg, favorittis til deg, her en favorittis til deg, begynn å suge og slikke på favorittis til deg. Her en favorittis til deg, favorittis til deg og deg. Og der begynner å suge og slik på. For nå blir det varmere og varmere. Pass på nå, så ikke dere griser på dere. For den isen begynner å smelte. Pass på, det renner nedover. Faktisk så drøpper det ned på beina. Og maurene begynner å krype oppover. For isen tiltrekker seg de maurene. Børst vekk de maurene. Det blir bare varmere, varmere og varmere. Men nå maurene borte. Maurene borte. Og igjen fortsetter å nyte den deilige isen. Nyter den deilige, deilige isen. Og når jeg teller til 3, så kommer det til en sjokkerende overraskelse og finner ut at isen blir dobbelt så stor. 1, 2, 3. Der ble isen dobbelt så stor. Det en artig opplevelse å bare finne en isen vokser og vokser. Den vokser nå, mens jeg prater til dere, med hver lyd dere hører, hver tanke dere tenker, blir den isen bare større og større, vokser seg større, større, større og større. Kjempebra fantasi, kjempebra konsentrasjon. Større og større. Når jeg teller til 3 denne gangen, når jeg teller til 3 denne gangen, så vil du finne at isen blir sånn knøttliten is. Så 1, 2, 3, det sånn knøttliten is, sånn bitteliten is. Minste isen du noen gang har sett, noen sjokkerende overraskelsen. Og det en merkelig opplevelse å finne den isen så liten, men du fortsetter å nyte den isen her, for det så varmt. Det kjempebra, og alle på scenen, pust godt inn, fyll lungene opp helt, og bare sov, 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 sov dypere, og sov dypere, dypere. Publikum, en stor applaus til deltakerne våre her I kveld. Lyder, hjelper det bare å slappe enda dypere av. Vi skal kjøre en sånn klassisk oppvarmingssak til før vi setter I gang for fullt her. Jeg snakker nå til alle sammen på scenen. Det ikke lenger varmt, det ikke lenger på stranda, men nå dere på soverommet I senga deres, og det veldig, veldig kaldt, fordi noen har latt vinduet stå oppe, og regnet pisker inn mellom vinduet.
Forestiller dere, for dere blir rett 100% virkelighet, at det blir kaldere og kaldere nå. Kaldere og kaldere, kaldere og kaldere. Så kaldt at du må gjøre noe for å varme deg, og det gjør du, for du bare kryper opp til personen ved siden av deg for å varme deg. Du bare kryper opp til personen ved siden av deg for å varme deg, for det blir bare kaldere og kaldere nå. Minusgrader, regnet blir gjort om til snø, og det blir bare kaldere og kaldere. Du rister, du fryser, du skjelver, og du varmer deg, og det så behagelig å bare varme seg på personen ved siden av deg. Og du blir bare varmere, kaldere og kaldere, men du blir varmere når du kryper opp til personen ved siden av deg. Det kjempebra. Så alle sammen i den posisjonen, sov, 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 dypere, dypere og dypere. Snakker bare til deg hvis jeg tar det på skuldra. Bare hvis jeg tar det på skuldra, vil jeg snakke direkte til deg. Publikum. Hovedsakelig så har vi tre tilstander av hypnose. Vi har en lett til medium tilstand her. Medium til dyp. Medium til dyp. Medium lett kan komme ut av det, kanskje går dypere, det får vi se. De fleste går dypere ettersom showet fortsetter og vi gjør forskjellige ting, så går de bare dypere og dypere. Her har vi noen som i en medium til dyp tilstand, og var ikke her, så har vi en som i en helvetes tilstand. Mest sannsynlig en av stjernene våre her i kveld. Jeg snakker bare til deg hvis jeg tar det på skuldra, men øynene lukker for nå, sov dypere for nå. Når jeg ber deg åpne øynene om et lite øyeblikk, så vil du komme til en sjokkerende overraskelsen og finne ut at du har en veldig, veldig salt, ubehagelig smak i munnen din. Du vil lure på hva som har skjedd. Sov dypere, dypere, dypere. Sov nå for nå. Sov, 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 sov. Når jeg ber åpne øynene bare, da vil du merke den salte smaken i munnen. Du vil lure på hva i all verden den personen ved siden av deg har holdt på med. Men du vil ikke bli voldelig. Du vil ikke røre personen fysisk. Men du vil lure på hvorfor i all verden har den ekle, fæle, salte smaken i munnen. Når du åpner øynene om et litt øyeblikk, så for nå dypere og dypere og dypere, så vil du ha en utrolig brennende sår følelse i baken. Du er sikker på at personen, en av personene ved siden av deg har gjort et eller annet merkelig. Du vil ikke bli voldelig, du vil ikke røre personen fysisk, men du vil være veldig mistenkelig og lure på hva verden er som skjer, og det vil være veldig ubehagelig å sitte på setet. Når jeg ber deg åpne øynene om et lite øyeblikk, så for noe dypere, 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 så kommer det til en sjokkerende overraskelsen og finner ut at testiklene dine prater til hverandre. Det vil være en utrolig rar opplevelse. Og du vil faktisk finne at jo mer du prøver å få det til å ti stille, jo mer vil du bråke. Og du vil synes det er veldig, veldig flaut for testiklene prater til hverandre når jeg ber å åpne øynene om et lite øyeblikk. Når jeg ber deg å åpne øynene om et lite øyeblikk, så for nå dypere, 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 så vil du finne at den handen sitter fast, limt, klistret fast i det låret i 5 sekunder etter å ha bedt å åpne øynene. Du prøver å ta den vekk, men det går ikke, for jo mer du prøver, jo mer sitter den fast i det låret. Jeg snakker bare til deg hvis jeg tar det på skuldra, jeg snakker nå til deg, så for nå dypere, dypere. Når du våkner om et øyeblikk, så sov dypere, dypere, dypere. Når du våkner opp om et lite øyeblikk, så vil du finne at personen ved siden av deg har handa på låret ditt, og du vil synes det er veldig ubehagelig. Du vil prøve å ta den vekk, men du kan ikke, og jo mer du prøver, jo mer sitter den fast i låret. Og du faktisk, du også vil ha en veldig sår følelse i baken. Det vil være veldig ubehagelig, det vil være nesten umulig for deg å sitte på setet frem til jeg sier så, og du går tilbake i hypnose og lurer på hva verden som skjer. Ok, publikum, nå kan det være litt artig å se på ansiktsreaksjoner, så alle sammen på scenen, våkne opp, lukk opp øynene deres alle sammen. Det som er interessant med hypnose, alt som skjer når du i hypnose, er at fantasien din blir forsterket med 10, kanskje 100 ganger. Så det som i det ene øyeblikket var innbildning, i det neste øyeblikket blir 100% virkelighet. Hva skjer her? Han har gjort noe. Har du noe drikke? Jeg trenger seriøst drikke. Ja, skal vi se. Sov dypere, dypere, dypere. Her en favorittdrikk til deg. Drikk, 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 drikk. Sov dypere, dypere. Våkne opp, våkne opp. Så hva var problemet her? Det er skikkelig, det er drithekkel liksom. Jeg tror, han har tatt et eller annet. Han har fått meg til å spise noe eller noe. Har du holdt tullet noe med henne? Nei. Det smaker, det er, hva er det? Æsj. Nei, det kan vi fikse. Sov dypere, dypere. Sov dypere, dypere, dypere. Når du våkner opp om et øyeblikk, så har ikke den såre, salte smaken i munnen, og du ikke lenger sår.
Og testiklene dine prater ikke. Skal vi se, var det her det var noe bråk her bortafra? Nei. Jeg sikker på at jeg hørte noe støy her bortafra. Nei. Du prøver å gjøre et show her. Nei. Hvis du kan... det kommer noe lyd derifra. Nei. Nei. Hvis du tar vekk hendene dine. Nei. Kanskje du kan... kanskje du kan, ja, fint, prøve også å få de til å ti stille. Nei. Jeg har hatt et problem med en gang før, og hvis du bare gir meg en smekk, så pleier det å funke. Nei. Så bare, så dypere. Når jeg ber å åpne igjennom et øyeblikk, så vil testiklene bråke 10 ganger så mye som de akkurat gjorde. Du vil bli enda flauere, du vil dekke det til enda mer, og du vil virkelig være en flau opplevelse. Våkne opp. Så jeg er sikker på at jeg hørte støy herifra. Nei. Jo. Nei. Det er ikke noe tvil. Kan du være så snill, få dem til å dempe seg litt? Nei, jo. Fint. Alle sammen på scenen, se på publikum og bare sov dypere. Det er fortsatt støy her. Fra det ene til det andre, røyker du forresten? Nei. Sov. Testiklene prater ikke til hverandre lenger. Dypere. Så dypere. Publikum gir dem en stor applaus da. Alle vet jo at røyking, sigaretter påvirker kroppen negativt. Vi er så heldige, regner med at vi har noen her oppe som røyker. La oss se hvordan mine hypnotiske sigaretter også kan påvirke den mentale biten hos en person som er i hypnose. Alle på scenen, våkne opp. Hvem er noen her som røyker? Opp med Hanna, du røyker. Så du kan komme her. Er du eneste som røyker? Er det noen andre her som røyker? Ingen som røyker. Du røyker ikke? Nei, det er fint. Men for det så kan jeg låne deg. Så hvis jeg kan få et par stoler fram, skal vi se. Hvis du kan sette deg på den. Fint. Så hvis du kan sette deg ned her. Fint. Begge to, se på meg. Pust godt inn. Og slitt rolig ut igjen. Se på handa mi. Pust godt inn. Og bare sov dypere går, jo bedre føler jeg, dypere går. Jeg snakker bare til deg, derfor skulle jeg snakke noe til deg. Sov for nå, dypere. Når jeg ber deg åpne øynene om et litt øyeblikk, så har du veldig lyst på en sigarett. Og jeg skal gi deg en. Og du vil tenne på den, men du vil komme til en sjokkerende overraskelse og finne ut at hver gang du blåser ut røyken, så vil du brøle som en løve. Det vil være en utrolig merkelig opplevelse, og jo mer du prøver å stoppe det, jo mer vil du brøle hver gang du puster ut røyken. Så for noe dypere. Jeg ber deg åpne et øyeblikk, så har du lyst på en sigarett. Men du vil finne ut at du ikke kan få sigaretten inn i munnen din. Du kan ikke få nærmere enn 20 cm til leppene dine, og du vil prøve, men jo mer du prøver, jo vanskeligere blir det. Du kan absolutt ikke få den inn i munnen din. Så våkne opp. Det var sånn at du røyka? Ja. Har du lyst på en sigarett? Ja. Da skal vi se om ikke vi kan ordne det. Skal vi se. Vær så god. En hypnotisk sigarett. Vær så god. En hypnotisk sigarett. Skal vi se. Kan det hjelpe å fyre den opp? Skal vi se her. Sånn ja, fantastisk. Så igjen publikum, det som skjer i hypnose er at fantasien blir forsterket med 10, kanskje 100 ganger. Det som i det ene øyeblikket var... Hvordan var det? Nøyt du sigaretten? Ja, den var god. Ja, det ser ut som har litt problemer her borte. Ja. Hva skjer? Jeg vet ikke, men det går ikke an. Går ikke an å få...
Hvis du prøver med andre handa. Ja. Det var en god idé. Ser ut som vi har et problem her. Så hva er problemet? Hva tror du problemet kan være? Faktisk, det som er veldig rart da, hvis du ser på handa mi, er at når fingeren min rører panna di, så vil du finne at du kan trekke ned med den høyre albuen din. Det vil være som munnen din, og det vil du virkelig nyte det så. Da kan du røyke med albuen din. Hvordan var det? Ja. Er det sterkt? Jeg har aldri røyka før, og det var litt... Det var ikke så godt, ja. Det var... Nei, det startet der. Ok, et siste trekk. Kanskje slipper den oppi der. Fantastisk, og da, hvis dere kan reise opp publikum i den store applause, så får vi sette dem tilbake på plassen sin. Da kan dere sette dere tilbake igjen. Jeg tror det var plassen din. Det var plassen din. Fint. Alle sammen på scenen. Se på publikum. Pust godt inn og bare sov. Dypere. Snakker bare til deg hvis jeg tar deg på skulderen. Bare hvis jeg tar deg på skulderen. Jeg snakker direkte til deg. Jeg snakker nå til deg. Så for nå, når du hører musikk starter om et øyeblikk etter jeg har bedt deg våkne opp, så vil du finne ut at testiklene dine står i brann. Du vil gjøre alt du kan for å prøve å slokke dem. Du vil sprette opp av stolen din, sprette rundt på scenen. Du vil holde deg innenfor sceneområdet. Trygt, men du vil finne at testiklene brenner, og jo mer du prøver å slokke dem, jo mer musikken spiller, jo mer det brenner i. Nick Modi, hvis du forstår. Nick Modi, det er kjempebra, så jeg snakker nå til deg. Våkne opp. Så la oss se om vi kan få noen artige reaksjoner i publikum, når fantasien er forsterket med 10, kanskje 100 ganger. Og med en gang musikken stopper opp, så vil du lure på hva i all verden er du driver med. Hva er du driver med? Jeg er våt. Jeg vet ikke. Det er vann, da. Ja, vann, tenker jeg. Hvis du kan sette deg ned igjen. Og med en gang musikken starter på nytt, så vil det brenne bare 10 ganger. 10 ganger mer enn det akkurat du gjorde. Hva er du driver med? Hvis du kan sette deg ned igjen, fint. Hvis du kan sette deg der, så kanskje publikum føler for å gi deg en stor applaus. Alle på scenen, sov. Dypere du går, jo bedre du føler deg. Og jo bedre du føler deg, jo dypere går du for hver gang du puster ut. De aller fleste av oss har jo spilt for eksempel luftgitar eller andre instrumenter i forskjellige sammenhenger. Så la oss se publikum hva som skjer med deltakerne i hypnose når de blir bandet vårt. Så snakker vi bare til deg hvis jeg tar. Og med en gang musikk starter over høyttaleranlegget, så blir dere klar over at dere er verdens beste rockeband. Så...
kjør musikk. Her har vi en stor applaus til bandet vårt her I kveld, underholdningsinnslaget vårt. Jeg tror den din. Og jo mer applaus du får, jo mer utagerende blir du. Og med en gang musikken stopper opp, så vil du lure på hva I all verden det driver med. Hvis du kan kanskje sette deg ned, vi prøver å gjøre show her. Kjempebra. Hvis du kan bare sette deg ned, det fantastisk. Og med en gang musikken starter igjen, 10 ganger utagerende. Hvis jeg ikke stopper opp, så lurer på hva faen dere driver med. Hva dere driver med? Kan dere sette dere ned på plassen deres? Jeg vet ikke hvorfor, men publikum føler sikkert for å gi dere en stor applaus. Hvis dere kan sette den igjen. Jeg tror den. Jeg kan ta den. Takk skal du ha. Publikum, under hypnose. Så de fysiske og logiske lovene annerledes enn det til vanlig. Så la oss se da, om vi kan få noen artige reaksjoner da, når noen av deltakerne her oppe overbevist om at de mellom mine hypnotiske briller kan se alle I salen av det motsatte kjønn helt nakne. Sov. Sov. Sov dypere, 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 dypere. Jeg snakker bare til deg hvis jeg tar det på skulle jeg snakke noe til deg, så for nå, snakke noe til deg, så for nå, jeg snakker noe til deg, så for nå, jeg snakker noe til deg, så for nå. Når jeg ber dere åpne øynene om et øyeblikk dere akkurat tok på skuldra, så vil dere finne ut at hver gang dere ser mellom mine magiske, hypnotiske briller, så kan dere se alle I salen av det motsatte kjønn helt uten klær. Det vil være en merkelig opplevelse, men dere vil finne ut at alle I salen I det motsatte kjønn helt uten klær når dere ser mellom brillene mine og bare mine hypnotiske briller, så våkne opp, våkne opp, våkne opp, våkne opp. Så, jeg har noen veldig interessante briller her, kjære deltakere. Det ganske artig å kikke med dem. Så hvis du kan bli med her, så skal vi se om du kan teste dem ut. Skal vi se om du kan se noe spesielt. Har du? Ser du noe interessant? Det noen som du vil bemerke, noe spesielt du kan se som skiller seg ut på noen måte? Ja. Han. Han med kapsen? Det var bra. Fra 0 til 10. 10 toppen av skala. Det ikke caps, det en lue. Grønn lue. Ah. Ja, han, ja. 0 til 10. Her var det da. 0 til 10 poeng. 10 topp. Vent da. Kan du reise deg, eller? Ni, kanskje? 10. Takk skal du ha. Sett deg ned igjen. Fint. Kan du sette deg ned igjen? Skal vi se. Kanskje du vil prøve? Vil du prøve? Så kom her. Ta så se om du kan se noe interessant. Artige briller. Jeg litt lei meg for at jeg på TG akkurat nå, men... Det jeg ser Noen som skiller seg ut. Ja, hun I sort, hun med sort hår der. Det noen andre som du ser som du vil bemerke på noen måte, noe som spesielt? Skal vi se, hun som sitter der, der. Ja. Ja. Det var veldig, det var... Fantastisk.
kan sette deg ned, takk skal du ha. Vil du prøve? Hold oss, ja, kom her. De på salg etter showet, så kan du kjøpe de for en billig penge. Ta oss og prøv de. Hva synes du? Det er litt mye gutter her, synes jeg. Ja, ja. Men er det noen som skiller seg ut? Hun er bort... Wow, ja, hun... Helt ved den søppelkontainersaken bak der? Ja. Fantastisk. Takk skal du ha. Kan du sette henne igjen? Utrolig. Skal vi se... Ja. Alle sammen på scenen. Se på meg, pusk godt inn, og bare sov, dypere. Pulke med en stor applaus til deltakerne våre her i kveld. Vi nærmer oss slutten av showet. Dessverre så er det begrenset med tid som vi har her, men vi skal gjøre en siste ting. Jeg skal beholde en på scenen, jeg skal sende de andre ned igjen, så skal vi avslutte med en siste rutine. Så jeg snakker nå til alle sammen på scenen, uten om... Hvem er ikke vi har brukt noe spesielt? Skal vi se... Her? Jeg tror heller vi bruker... vi bruker han i. Jeg snakker nå til alle sammen på scenen. Alle sammen på scenen utenom deg rører på skulder akkurat nå. Så for nå. Jeg skal telle fra 1 til 10. Og mens jeg teller fra 1 til 10, så vil dere føle dere selv komme mer og mer tilbake. Reorientere dere til salen her på TG. Vær dere selv på alle mulige måter utenom deg rører på skulder. Og nå vil du være med på en siste rutine fra denne stunden av resten av denne kvelden. Resten av hele denne kvelden. Hver gang jeg sier sov, så fort som det er sov. Vil øynene lukke seg, det tunge hodet vil falle ned mot brystet til en side. Du vil gå tilbake til denne tilstand, bare uten vil være 100 ganger dypere, mer behagelig og avslappende for deg. Jeg skal nå telle fra 1 til 10, alle på scenen. Og mens jeg teller fra 1 til 10, så føler jeg selv kommer mer og mer tilbake. Jeg er deg selv på alle mulige måter. Nå på 1, 2, 3, 4 og 5. Alt som har skjedd under kveldens show, kan dere huske å glemme, eller glemme å huske nå på 6, 7. Alt jeg har sagt vil være slettet. Det vil ikke reagere på noen som helst måte, på den måten dere har reagert under kveldens show, nå på 7, 8. Kjenner energien gradvis komme mer og mer tilbake igjen i kroppen nå. Bruser oppover, som bobler, som bruser opp mot overflaten, oppover i en flaske eller glass, nå på 9, 10. Åpne opp øynene deres til deg selv på alle mulige måter, og ta imot en stor applaus fra publikum. Det er dere som har vært stjerne her i kveld. Så da, takk for at dere kom opp. Så da, hvis alle sammen på scenen nå kan reise dere opp, gå ned trappen her, så skal dere bli geleidet ned tilbake til publikum. Så har vi en siste rutine vi skal gjøre med en deltakeren her før vi avslutter kveldens show. Bli med frem her. Nå skal vi se. Hadde du prøvd hypnose før? Nei, aldri. Nei. Jeg vet at du skal bare sove dypere. Stå stygt, trygt, stødig og trygt nå. For fra nå av vil du finne at ingenting bryr deg eller plager deg på noen som helst måte. Mens du står der, hører stemmen min. Nå kommer jeg til å røre ved venstre armen din. Jeg kommer til å røre ved venstre armen din, og ingenting som skjer med den venstre armen bryr deg eller plager deg på noen som helst måte. Lukk opp øynene, våkne opp. Nei. Du kjente jeg rørte varmen din. Hvordan føltes det? Det var nummunt. Jeg kjente liksom at du tok sånn på en måte. Føltes du ubehagelig på noen måte? Nei. Nei. Så ser jeg ganske fine neglemerker der. Ja, en veldig fin test på en bra tilstand av hypnose. Hva tenker du nå?
Nei, det kjente jeg ikke. Det kjente jeg ikke. Nei, ok. La oss gjøre en siste ting. Sekund som passerer. Strammere og stivere, stivere og strammere. Ingenting bryr deg eller plager deg på noen som helst måte. Du vil våkne opp med en god følelse for ny energi på 1, 2, 3, 4, 5. Kjenne energien kommer tilbake. Alt jeg har sagt til deg vil være slettet ut. Du kan glemme å huske. Husk å glemme alt som har skjedd under kvelden. Så på 7, 8. Kjenne energien kommer mer og mer tilbake. Du er deg selv på alle mulige måter. Nå på 8, 9. Lukk opp øynene og ta imot den siste store applaus. Mens du går tilbake til publikum. Hvis dere likte showet mitt, så er mitt navn Henry Leander Andersen. Hvis dere ikke likte showet mitt, så er jeg Paul McKenna. Takk for meg. Mitt navn er Henry Leander Andersen.